Ja, Gunnar, nå skal du få lov å fortelle om hva som skjer I helga. Søndagen klokka 13, da det altså konsert I Samfunnshuset, og det Melbu Blandakor som inviterer hele Hadsels befolkning. Vi vil synge vanlige julesanger, vi vil ha solister, og det spennende solister vi har. Vi har også en ung dame som veldig flink til å spille fløyte, og vi tenker gitte. Så her blir det mye spennende. Selvfølgelig har vi kaker og kaffe og saft I pausen. Da ser vi litt mer lodd på vårt fantastiske lotteri, hvor vi har premier som reise, som hotellopphold og forskjellige andre fint. Så vi ønsker alle som vil hjertelig velkommen. Det koster bare 100 kroner, og da får du kaffen på kjøpet.